Hvorfor er en god forståelse av rettslige problemstillinger viktig i arbeidet som leder i skole og barnehage? Dette er et spørsmål vi er opptatt av ved Universitetet i Oslo. Gjennom vårt studietilbud Juss for ledere vil deltakerne få trening i å løse juridiske problemstillinger knyttet til oppgavene i oppvekstsektoren. Slike utfordringer er både aktuelt og krevende, fordi lederen skal kunne ta juridiske beslutninger uten nødvendigvis å ha formell kompetanse innenfor utdanningsrett. Studiet går over 2 semestre og lar seg kombinere ved siden av full jobb. Og vi støtter deg hele veien.